med et team. Ingen skal gjøre dette alene. Vi har hverandre sin rygg, alle mann. Det kan bare bli kjekt. Når de startet opp, så var det som de fikk de bare beskjed fra alle plattselskapene at det synger på norsk, er dere døve i skallen, liksom. De har gitt faen, så de på tross av det, ikke på grunn av det. Jeg har vel neppe hatt et like stort, jeg har ikke slapp noen til det. Hei, Børsen! Å, et jævlig god band, du må høre! Å, faen, det her jo jævlig fett, liksom. Det kjennes som et av de få bandene i Norge som har den viben, da. Alt bare skjedde så jævlig fort. Sammen at det var utsolgt. I Norge så er det vel på en måte tre band som er i den ligaen her, og det er Kaizers Orchestra, Karpe og Ha-Ha. Hei! Hei! I Lindsorg. Hei, hei, Vella. Hei, hei, venn. Nå har vi holdt på i åtte måneder og øvd. Det er veldig familiært, sånn at du føler du får noen sånne familie og brødre da, tilbake. Nei, det er litt snodig, for det er liksom, det føles litt som om det var i går, og samtidig så er det jo 10 år siden. Vi skal spille 56 konserter i løpet av 4 måneder. Det er så mye som det i det hele tatt går an å putte inn. Det som er viktig nå, mener jeg, og jeg mener enormt sterkt, er at vi må få en følelse av hva konserten er. Det er jo musikk vi holder på med, og vi har jo veldig mye stolthet i forhold til det vi gjør på scenen, i forhold til et publikum med et ansvar. Så vi håper at vi er i stand til det. Jeg tror noen som vi kan låten i dag, ass, det er for en halvannen måned. Det er lenge siden vi har spilt. Litt cheat å justere underveis. Hva skjer egentlig når vi kommer live? Klarer vi å holde roen? Klarer vi å holde... Vi har øvd fra januar, og når vi nå spiller, så kommer det i hakket sitt. Vi trenger ikke sitte i dag, på dag 1. Vi legger listen litt høyt, så når vi får det til så bra, da lurer jeg bare på hvor mye bedre enn det kan vi gjøre det. Bra jobber, folkens! Her, det er vi. For meg har det vært en kjempeinspirasjon. Åpnes kun ved et Kaiser-comeback. Du er Kaizers Orchestra, da. Men vi spiller de bedre nå. Musikk